kortet, liksom. Så hadde jeg kortet han inne i programmet. Den er kult, for før så hadde det vært problemet å holde den helt inne, liksom. Det var før som var ikke teppet, det, nå har vi lagt et membran som dekker helt frem til portopedeveggen, så det ser helt tett, og så teppet opp, og så det ble ganske... Jeg synes det tok lyd en gang. Ja, jeg tror det. Og så disse her var jo sånn skrankekasser uten noe på, så nå er de døde. De lager ikke lyd, bare på stålet. Nei, jeg kan ikke se det. Jeg ser timen inn, men det er sånn det er... Altså, har jo bilen en sikkert kvalitet på seg, ikke sant? Ja, det er mye nærmere romsmiljøer, så det er jeg stolt av å arbeide jeg har gjort. Som håndverker så er jeg ikke noe jævlig flinke på noe, jeg kan litt om alt, med alt om ingenting, men som ingeniør så mener jeg er en klasse for meg selv. Ja, det er ikke noen tid om det. Ja. Med å tenke annerledes ut av plass. Det er det vi har gjort. Vi har drevet skud. Ja. Det skulle vært det tidligere som vi fikk det med kameraet. Ja. Han har sikkert fått en sånn slatt han ikke har klart å rette opp så gud som på vedo. Radikale ingeniører, at de må gjøre alt arbeidet selv, så da blir det jo ikke litt sånn slarvefeng. Ja, hva er det der? Ja, så en Porsche har de fått opp. I 96. Sikkert hvor jævlig plutselig glatt, og så regnet med. Det var siste gang i år, men jeg kan trø flatt da vel. Så må jeg jo trø flatt med boasen i år. Ja. Så sier han, ja, jeg tror vi holder på det opprinnelige forslaget ditt, sier han.